Jeg tror det helt avgjørende for, for pasienten med lungenett å få møte leger og sykepleiere med erfaring og med kompetanse på lungenett. Jeg begynte å mistenke det for alvor høsten 2013, da jeg fikk først tre lungebetennelser på rad, så var det en lite opphold, og så fikk jeg to til. Og alt dette var på en, i løpet av 6 måneder. Da skjønte jeg selv at dette alvorlig. Etter diagnosen så ble jeg møtt av en sykepleier som kunne gi meg masse god informasjon. Og hun kunne også fortelle mye om hva som kom til å skje fremover. Men at de har spesialkompetanse, det alfa og omega, spesielt på enkelte sykdommer. Jeg kan være veldig konkret på hva kan vi hjelpe med. Det kan være alt fra å henvise til sosionom, ikke minst anbefaler pasientforeningen Karsnor, som kan være utrolig støttende og god hjelp. Det var der jeg kom i kontakt med noen som hadde vært operert på samme måte som meg. Jeg fikk snakke med en av dem, og det ga meg utrolig mye. Og det hadde jeg aldri fått. Jeg hadde aldri fått navn eller fått tak i dem uten Karsnor. Jeg kan komme med praktiske råd og tips. Jeg kan vektlegge dette med å spre håp på at behandlingen vil virke, og hvor god den er. Sånn at behandling for det snus fra å være noe negativt til at det er noe håpfullt.